Mit Namen erohan nur Herr David Zener, och Täter er min blasphemischa länge, lass des Opfer rasenen responsoir. Dette kommer til å vi nå en mindre blasfemi enn de fleste andre, men det vil være effektiv i den store reformen. Mine lokalene disse. En etableringen kontoen sin i strid med større løsnelsen av det observerbare universet. To, Lisets hastighet selv, som ville ha vært konstant hele tiden, for i stjerne og galaxier har holdt stabil, sier dette. 3. Det ikke nok vann på planeten vår for å banke en flom. 4. Vitenskapen forteller oss at stjernemodellene for planetene kan dannes, og dermed beviser større evolusjon. Og 5. Videre insister på en flatjord under en kubel. Ideen om at alle stjerner på nattehimmelen ble fikset og i posisjon feil på grunn av naturkreftene. Gravitasjon, elektrisitet, magnetisme og det sterke. Mindre du, det siste irrelevant over subatomær nivå, men hver partikel vi kan på hverandre. Galileo observerte Jupiter og viste dette seg. Synd da at Kåper han husarrest i livet. Fisen Hood skapte universet mindre enn 100.000 år siden at vi ser før vi av mange lyser fiksjon og enda verre en løgn. Vi vil en selv vitner mot dette. Av disse runer gir helhjertet trost i at Abrahams Gud med logik ikke kan. Og jeg gjentar, ikke kan eksister, og også at jeg ikke skal brenne evig etter døden. Jeg oppfordrer dere alle til å se mine poeng og avfinne trost i det nevnte diktatør.